Ja, vi står nå her nå for at vi holder på å jobbe for å omarbeide dagens gamle E6 til Miljøgate, og vi håper å komme i gang i sommer nå. Når Strindheimtunnelen ble bygd og ferdig, men det var 24. juni 2014, så var det en premiss at Innherredsveien skulle bygges om til mer et strøk som Miljøgate med høy fokus på kollektiv. Og det er meningen å få det så skal tilpasse strøket bedre da, og så skal vi flotte forhold for dem som ønsker å ta buss og dem som sykler. Og med at vi får masse treplanting, så tror jeg det vil høyne standarden på hele området. Som en del av prosjektet da, så skal vi jo bygge sånn små lommeparker inn i sidegatene, og sammen her på utarbeid planene sammen med Trondheim kommune. Og det som beboerforeningen her er veldig opptatt av, det er å få til et toalett faktisk i omtrent der vi står, håper vi skal få til. Kombinert med en trafo til Tensio, for de bør skifte ut sin gamle. Jeg garanterer ingenting, men vi jobber for å få det til. Det er veldig mye som skal skje ned i bakken. Det er faktisk det som nesten tar mest tid. Det skal skifte ut masse vannledninger og spillvann og sånt. Og likens noen av røra er fra 1880, så er vi på tide at de blir modernisert. Det første som skjer er at vi skal koble på og legge noe ny overvann og kloakledninger, eller spillvann som det heter. Så vi må ned med noe sånn stålspunt som vi banker eller vibrerer ned. Og det vil bråke ganske kraftig. Og det vil bli holdende på en stund, for det er ganske mye jobb med det der. Det begynner med bassengbakken, og vi arbeider oss oppover mot burankulverten. Så jeg håper at folk er litt tålmodige, for det blir verre før det blir bedre.